dere, folkens. Dette her en flekkete svartslange. Den nært beslektet med rødbuka svartslange og college-slangen. Men den annerledes. Jeg synes faktisk den veldig lik college-slangen. Men denne her har mer flekker og spettete oppå. Dette altså en svartslange. Veldig farlig. Liker ikke å bli holdt. Sånn ser den ut oppå ryggen. Og sånn ser den ut på magen. Flekkete svartslange, eller spotted black snake. Veldig giftig. Flott slange. Disse her kan også brette ut kraven sin, sånn som kobrene, men ikke på langt nær like mye da, selvfølgelig. Woohoo! Perfekt!